tusen takk for det, og takk for at jeg fikk komme. Jeg skal forsøksvis svare på, eller si noe om dette her, men jeg tenkte jeg skulle ta to innledende kommentarer. Først, og den ene handler litt om det at vi som forskere og fagfolk på området blir utfordret I en del debatter på området når det gjelder å si det bra eller dårlig med det eller de rusmidlene. Og da tenkte jeg at jeg skulle si noe først om det, og så skulle jeg dra det videre litt, for, litt via også hvorfor vi opptatt av disse problemene rundt rusmiddelbruken, og ikke bare tenker at folk får bruke det de vil. Da begynner jeg med litt sånne argumenter. Skal vi se. Nå ble det veldig raskt her. Uten at jeg trykket på noe som helst. Sånn. Begynner her. Det blir brukt som et argument, og da kommer jeg først med noen sanne påstander, og det jeg mener ganske fornuftige meninger om sentralstimulerende midler. Og disse kommer jeg med fordi at mange tenker at dette kan man jo ikke si, eller dette må få visse konsekvenser og sånn, eller man kan ikke være bekymret for amfetaminbruken hvis dette sant, og så videre. Så de fleste som bruker amfetamin ikke, eller blir ikke avhengige, sier mange. Med andre ord, det ikke noe problem. Det helt sant dette her, altså de fleste som bruker amfetaminer bruker det uten at de blir avhengige eller avhengige av stoffet. En annen ting som blitt brukt I denne debatten her, og nå kom det bare en, ja, fint, det at straff ikke virker mot avhengighet av amfetamin. Det synes jeg også en ganske fornuftig påstand. Det hjelper ikke å straffe folk, og det I dager som hvor folk da, I Indonesia redde på dette området, ikke bare for å bli straffet, så det viktig å tenke dette at straff ikke noe behandling for avhengighet. Så det noen som sier at vi skal heller behandle enn å straffe de som avhengige, og selvsagt skal vi behandle de som avhengige og ikke straffe dem. Avhengighet kan og skal behandles, og det heller ikke I mine øyne veldig sånn revolusjonerende eller vanskelig argument å komme med. Jeg synes dette helt rimelig. En annen ting som ofte sies når det gjelder amfetaminene, og som skal kanskje I noens øre være et argument for at dette ikke så farlig, at disse midlene kan brukes som legemidler. Og det jo helt opplagt at de kan. Veldig mange av de midlene vi snakker om I hele dag, I hvert fall amfetaminene, kan brukes som legemidler og brukes I dag som legemidler for ting. Så det en debatt I hvilken grad MDMA og dettsprodukter kan brukes som legemidler også. Der I mine øyne ikke evidensen god nok enda for å gjøre det, men det ikke umulig at vi I fremtiden kommer dit at MDMA også kan brukes som legemiddel. Og så det en annen ting som sagt, ja, men mye informasjon omkring amfetamin jo liksom skremselspropaganda, det males fanden på veggen, og det også helt enig. Veldig mye av informasjonen som kommer rundt bruk av amfetaminer skremselspropaganda og har ikke næring I det virkelige liv, ut fra det vi vet om skadevirkninger av amfetaminer. Men så det noen som trekker det enda litt lenger, og da tenkte jeg skulle komme noen usanne påstander og ufornuftige meninger om sentralstimulerende midler deretter. For eksempel denne her, at man blir ikke avhengig av amfetamin, det veldig feil. Amfetamin et av de mest avhengighetsskapende stoffene vi kjenner, slik at man blir avhengig av det. Så det selv om det ikke de fleste som bruker det, blir avhengig, så det et av våre mest avhengighetsskapende stoffer. Det mest avhengighetsskapende stoffet, nemlig nikotin, det det mest avhengighetsskapende vi kjenner. Heller ikke der blir de fleste avhengige av nikotin når de bruker det, men det likevel et kjempeavhengighetsskapende stoff. Så det noen som også hevder at ja, det ikke skadelig å bruke amfetamin. Og det jo da det jeg skal bruke noe av tiden på I dag, og si at ja, men det skader forbundet med bruk av amfetamin, som ved de fleste andre substanser som brukes galt I uttrengsmål, I overdreven bruk, eller og så videre. Og så det også noen, og dette kanskje noe som kanskje mer kontroversielt, sier at trusselen om straff har ikke forebygget amfetaminbruk. Det vet jeg ikke hvor sant det Jeg tenker at noen har latt være å bruke amfetamin fordi det ikke var lovlig å bruke det. Så kan man spørre seg om det var en rimelig sammenheng mellom straff og straffenivå og det man hindret. Men I alle fall så det å hevde at det ikke har hatt noen forebyggende effekt å ha det som et ulovlig rusmiddel. Det vil jeg I hvert fall ha noen tall på før jeg kan si meg enig I det. Så det viktig å se på noen skadevirkninger tross alt. Og som ved alle rusmidler så det slik
at det en rekke ulike mulige skadevirkninger som kan følge av bruken av sentralstimulerende midler, I dette tilfellet amfetamin. For eksempel medisinsk sykdom, hjertesykdom skal jeg komme tilbake til, psykisk sykdom, amfetaminutløste psykoser. Det ikke få som har påført andre traumer I som følge av amfetaminbruk. Sosiale følger, kriminalitet, ja det følger også. Trafikkulykker, helt sikkert. Vold og aggresjon, ja helt sikkert. Og ulykker som fører til kirurgisk sykdom, helt klart. Så de sentralstimulerende midlene skårer høyt på alle de ulike områdene hvor det mulig å skape seg negative konsekvenser. Mange har forsøkt å sammenligne de ulike rusmidlene med hensyn til hvor skadelige de noen sier at det ene mer skadelig enn det andre, og så har de dårlig empiri for det. Og min venn David Nutt valgte for noen år siden, her liksom bare for å skaffe empiri for at jeg kjenner han, prøvde å samle en del eksperter på området og sammenligne de ulike rusmidlene, og hans hovedinsikt var å si at det jo ingen sammenheng mellom hvor skadelig et rusmiddel og den lovlige statusen til rusmiddelet. For han var utfordret I forhold til cannabis, og det liksom, cannabis det virkelig ikke så skadelig som mange vil ha det til, I hvert fall det ikke reflektert I den legale statusen. Og så prøvde man å, ut fra alle de runde sirklene jeg satte opp på forrige slide, å si noe om hva de ulike konsekvensene, og hvor skadelig det når man sammenligner det ene rusmiddelet med det andre, på alle disse ulike fenomenene jeg nevnte. Og da kommer han jo til, og dette repetert mange ganger, I samarbeid med disse internasjonale ekspertene, at alkohol vårt mest skadelige rusmiddel. Og deretter kommer heroin, og så kommer de sentralstimulerende midler, tobakk her nede, cannabis ganske langt nede, og så videre, men disse midlene vi snakker om I dag, en god del skadevirkninger, men ikke så mye skadende virkninger som alkohol. Nå kan man jo spørre seg, alkohol på en måte egentlig en verdig sammenligningssak? Det noen problemer med det. For det første det mange som sier det ikke rart det sånn som dette, fordi alkohol vårt mest brukte rusmiddel. Men det har man forsøkt å ta høyde for her, og alle vi som satt I rommet og var med på denne meningsmålingen her, vi forsøkte å fri oss fra hvor mye brukte var. Det var ikke epidemiologien som skulle inn I dette her. Dette var rusmiddelbruken som sådan, og hva slags skader den skaffet den. Så her skal det ikke, det ikke fordi alkohol mest brukt det ligger her oppe, det fordi det mest skadelig som rusmiddel. Det klart det litt vanskelig den men man virkelig forsøkt å fri seg fra epidemiologien. Men så kan man tenke seg at ja, å sammenligne med alkohol, hvis man ser på alkohols betydning som rusmiddel generelt, og her det da global burden of disease, eller antall dødsfall, og dette litt gammel statistikk, men likevel så gjelder den I dag, og her ser vi at alkohol av alle mulige dødsårsaker ligger veldig høyt opp. Så det jo et veldig på en måte, potent middel vi sammenligner mot, når vi sammenligner med alkohol og hvor skadelig rusmiddel det. Her selvsagt epidemiologien inne. Her det selvsagt sånn at man har måttet ta hensyn til at det veldig mange inne. Men kanskje liksom å sammenligne med alkohol og sammenligne med noe av det verste man kan tenke seg. Når man gjorde denne øvelsen her på, skal vi se, sånn, ja, og fant at alkohol lå her oppe, så kan man tenke seg, det sånn at det en skadelig effekt av alkohol? Liksom det samme? Nei, så ser vi på noen statistikk, sånn som for eksempel, denne her. Her det sammenlignet alkoholbruk I mange ulike land med hyppigheten av en følge av alkoholbruk, skrumplever. Og da ser vi at det jo veldig forskjellig hvor mye skrumplever det selv om vi vet at skrumplever en følge av alkohol, så det veldig forskjellig hvor mye skade man får av alkohol. Sånn at det tar og viser oss en ting, at det noen sammenheng med bruken. Det ikke bare alkohol som sådan, gir ikke en konsekvens. Nei, hyppigheten av den negative konsekvensen veldig forbundet med hyppigheten av bruken. Og det har vi jo I veldig høy grad fra denne greia her, hvor vi ser på, her det da tatt alkohol igjen, altså mengde alkohol som konsumert I befolkningen. Her de som konsumerer veldig mye her ute. Og de som antallet du finner I hver enkelt alkoholkonsumzone, oppover langs denne her. Og så det sånn at alkoholforbruk I en befolkning, det veldig spredt utover. Det veldig stor spredning. Noen drikker forferdelig mye, andre drikker ganske mye mindre. Men fordi de som drikker mye mindre, de som her kanskje under gjennomsnittlig konsum, så forferdelig veldig mye flere mennesker,
så det ikke disse få folkene her oppe som virkelig I risiko, som betyr noe for hvor mye skader man får av alkoholmisbruk eller alkoholbruk. Det disse her som kanskje ikke tenker på seg selv som misbrukere I det hele tatt, eller som ikke har noe problem med alkohol egentlig, som sørger for at det blir veldig mange skader. Så når vi får den typen sammenhenger som vi ser her, så det fordi det totalkonsumtionen I befolkningen som viktig. Og det var derfor vi hadde disse foredragene tidligere I dag, og så sa han om hva totalkonsumtionen av disse rusmidlene I denne befolkningen, hva totalkonsumen for eksempel av ecstasy som på vei oppover. Det vil ha noe å si for hvor mye problemer vi ser som følge av dette. Så dette enda på den innledende kommentaren for å si noe om hvorfor det viktig å se noe på epidemiologi, som man kan se videre også på mye skader der. Og da har jeg lekt meg litt, eller ja, da må vi gå videre til denne her, som sier noe om hvor mye brukes av ulike rusmidler I Norge. Og da jeg veldig glad for at mine tidligere de tidligere foredragsholdene her sa noe om beslagsstatistikk fra politiet, for det kan være en ganske god indikator på hvor mye av ulike stoffer som finnes der ute. Og når vi ser på hvilke stoffer som finnes der ute, så kan vi jo bare egentlig se helt opp mot enden her, og se, og dette grunnen til at det to statistikker her, at det en med disse mest vanlige stoffene som har en veldig høy skala, og så det med de mer sjeldne stoffene som har en lav skala, hvor da hasj vanlig, eller cannabis, amfetamin, og så det vel metamfetamin, og så det heroin og kokain her nede, og enda lavere enn det så finner vi ecstasy og disse andre produktene. Litt gammel statistikk, altså, tatt I betraktning dagens nyheter. Men I alle fall så tenkte jeg at da har vi farlighet på den ene siden, og så har vi mengde brukt på den andre siden, og så har jeg akkurat stått og sagt at det en sammenheng mellom de to, og da moret jeg med å lage denne statistikken her, som viser da farlighet, sånn som vi har bedømt det langs X-aksen, og antall beslag, eller mengde brukt da, I befolkningen langs Y-aksen. Og da ser vi at vi får en litt annen sammenheng her mellom de ulike rusmidlene, nå vet vi ikke akkurat hvordan vektoren går her, men det I hvert fall sånn at det verre jo mer du kommer oppover mot øvre høyre hjørne her. Og da kan man tenke seg at det ligger sånne streker oppover sånn, som sier at her ikke så mye problemer og skader forbundet med dette, men så det mer skader jo lenger opp du kommer. Og interessant jo at I denne sammenheng så cannabis, som et relativt mye mindre farlig rusmiddel enn veldig mange andre ting, kan enda ligge på linje med heroin. Vi lar den debatten ligge. I hvert fall så det I hvert fall metamfetamin og amfetamin her nede, som noe av de også ut fra mengden brukt, noe av det som vi skal se opp I forhold til når det gjelder skader. Så det var den lange innledningen på hvorfor jeg skal se på skader. Og nå kommer de. Og da det dette bildet her. Metamfetamin det tatt utgangspunkt I her, men amfetamin og metamfetamin I Norge for all practical purposes det samme og brukes om hverandre I veldig høy grad injeksjoner. Det litt grann forskjell på dem rent kjemisk, og vi har vært veldig interessert I forskjellene på det klinisk, på metamfetamin og amfetamin, og vi kanskje på trappene til å finne ut litt grann mer om det. Det en annen forelesning. Nå behandler vi det som samme substans, amfetamin og metamfetamin, og det gir veldig mange av de samme negative konsekvensene. Enten det systemisk I forhold til hjertekar, I forhold til leveren, I forhold til nyrer, I forhold til ulike muskelting, I forhold til andre ting her, og de psykologiske, psykiske konsekvensene. Når man inntar amfetaminer, som vi kan kalle det I denne sammenhengen her, da, så vil det akutt oppstå en masse ulike somatiske og for så vidt også psykiske effekter her. Man føler seg oppkvikket, man får nedsatt appetitt, man får øket energi, utvidet pupiller, man kan bli hyperaktiv, noen rødmer føler uro, man blir tørr I munnen, noen får erektil dysfunksjon, men andre får det motsatte. Noen får hodepine, man kan oppleve at hjertet går fortere, man puster fortere, blodtrykket går opp, noen får feber, svette, og så videre, en hel rekke ulike effekter av dette, som alt fra de veldig behagelige til de mer ubehagelige, antagelig relatert til hvilken dose man inntar, og hvor vant man til å innta stoffet. Men kanskje også relatert til forventninger, hvis jeg skal tenke litt på forrige foredrag. Og så har det blitt publisert fordi at mange har sett at det ganske dramatiske konsekvenser av langtidsbruk av amfetaminer.
så har det vært kampanjer, spesielt i USA, laget av FBI og narkotikapolitiet, på liksom litt sånn før- og etterbilder. Og disse bildene jo kritisert fordi de photoshoppet. Ja, det antagelig photoshoppet, men det også noe som klinikere, som jeg treffer som behandler folk med amfetamin og metamfetaminbruk, kan også nikke litt gjenkjennende til at det ofte dramatiske endringer på ansiktsutseende som følge av amfetaminbruk, og det skal komme litt tilbake til hvorfor det sånn. Så kan man ha en lang diskusjon hvor friserte de bildene Men det noen helt klare medisinske konsekvenser av amfetamin og metamfetaminbruk som vi må være oppmerksom på, og som vi må råde folk i forhold til hvis de insisterer på å bruke amfetamin, at de må forholde seg til slik at de kan minimere skadene rundt dette. Det relativt dramatiske konsekvenser på tannstatus. Det slik at folk som bruker mye amfetamin og metamfetamin, også når de tar det intravenøst, men kanskje først og fremst når de spiser det eller snorter det, kan få destruksjon av tenner og skjelett rundt tenner og ansiktsskjelett for så vidt også. Dette skyldes at man får tenners gnitsel når man inntar store mengder amfetamin. Det gjelder for så vidt også MDMA, og vi anbefaler folk å bruke tannbeskyttere når de skal innta amfetamin for å ikke få den type skader på tennene. De får også nemlig mer sårbare tenner gjennom at spyttet surt, og de har også dårlig, tørr munn, mens bruksisme da denne kjevesperren. Men de får også da surt spytt, og det vanskelig å ha god munnhygiene, også for tennene ganske sårbare, slik at man må passe på tennene, og en god del tannleger kan skrive under på at de har sett mye dårlig tannstatus etter at folk har inntatt amfetamin og metamfetamin. Man får også litt av uforklare grunner ganske mye hudforandringer. Dette skyldes dårlig hygiene, og man får også en slags nærmest psykotisk tvangspreget plukking på huden, men det også på steder hvor man ikke kan plukke, slik at det litt vanskelig av og til å vite hvorfor man får disse hudforandringene, men det ganske utbredte. Noe av det skyldes jo at man bruker usterile nåler og får infeksjoner av den grunn. Og så det grunn til å advare mot, og det ble antydet litt av Jane i et tidligere foredrag her, at det også bruk av disse midlene i sånne clubbing-miljøer, fordi man får en øket libido og man får noe mer ukritisk adferd og øket evne til å holde på med seksuell aktivitet over tid. Da ser vi mer seksuelt overførte sykdommer og også traume på kjønnsorganene, som man får forholde seg til hvis man skal behandle personer med mye bruk av amfetamin klinisk. Så det også slik at folk som bruker amfetaminer, hvis man følger populasjonen med amfetaminbrukere, så ser man at de har en forhøyet standardisert mortalitetsratio. Det vil si altså målt sammenlignet med sammenlignbare befolkninger i kjønn og alder, så det en øket dødelighet i disse populasjonene som bruker amfetaminer. Og vi ser ulike estimater fra en 4 ganger øket dødelighet til de mest dramatiske som viser en 20-30 ganger øket dødelighet blant de som bruker amfetaminer. Og da det litt viktig å se på hva dør folk av når de bruker amfetaminer. Jo, det ofte slik at man tenker at vel, amfetamin i seg selv giftig og en fare, og så det jo denne ukritiske adferden da. Men hvis vi ser på dette, så skal vi legge merke til amfetaminforgiftningene. Dette en undersøkelse fra KEO medarbeidere for Addiction i 2008, minner om noen andre undersøkelser. Det ikke gjort forferdelig mange undersøkelser av den typen, men noen det. Og de minner om denne her, så derfor har jeg tatt med disse tallene. Ja, cirka en sjettedel dør av amfetaminforgiftning, så det også en del med disse her kardiovaskulære og cerebrovaskulære katastrofene, folk som får hjerte- og hjerneslag som følge av amfetaminbruk. Og det ofte ting vi ikke legger så mye merke til, for hvis folk kommer inn på Ullevål sykehus med et hjerteinfarkt og dør av det hjerteinfarktet når de 35 år og full av amfetamin, så blir det registrert som et naturlig dødsfall og ikke som et unaturlig dødsfall. Det også en del skader, ulykker, ukritisk adferd, noe selvmordsadferd, og det som viktig å legge merke til her at det mye andre forgiftninger, mye blandingsintokser, og det man kanskje ikke har vært klar over godt nok til nå at veldig mange som bruker amfetaminer dør av opiatoverdoser.
Det er en betydelig mengde som dør, som da kommer inn på overdosestatistikken, som egentlig er amfetaminbrukere og har det som liksom sitt modus operandi, og som allikevel dør av en overdose heroin. Så det også en viktig ting vi må ha med oss, at man må kanskje, hvis man advarer folk som ikke vant til å bruke opioider, og de bruker ofte opioider for å lande etter sånne lange runs, etter å ha holdt på med amfetamin noen dager, for da må man lande, ellers så blir man psykotisk, og da bruker man kanskje mange substanser for å komme seg ned, og det en veldig farlig situasjon, hvor man kan havne i den situasjonen, og man overdoser seg, noe som jeg tror ligger bak denne veldig høye tallet på blandingsforgiftninger. Vel, jeg nevnte litt om psykiatri her, og jeg skal si litt grann om amfetamin, metamfetamin og psykose. Fordi det slik at hvis man bruker amfetamin over noe tid, og det ofte folk som har dette, bruker de sånne runs, de holder på en 2-3-4 dager, våkne hele tiden, fyller på med amfetamin et par-tre ganger i døgnet, og klarer derigjennom å holde en high over veldig mange dager. Selv i brukerkulturen det veldig vanlig å vite at dette kan du ikke holde på med uendelig. Du må på en måte lande etter hvert, fordi at ellers så kan du bli psykotisk. Og det vist i veldig mange undersøkelser. På 60- og 70-tallet gjorde man dette eksperimentelt og ga amfetamin til friske frivillige og så hvor mye kunne de ta før de ble psykotiske. Og veldig mange ble jo psykotiske. Men nå etter hvert har vi mer observasjonelle studier, for det ikke så lett å få godkjenning til den type studier lenger. Så da observerer vi, og det vi kan observere at mange kan få psykose etter å ha brukt amfetamin eller metamfetamin. Regelmessig det sånn at folk som bruker amfetamin ofte opplever i løpet av bruken, kanskje så mye som 40-50% opplever at de har paranoide opplevelser, at de blir mistenksomme, at de føler at ting ikke helt som de skal og sånn, når de har brukt amfetamin, i hvert fall hvis de gjør det litt sammenhengende over tid. Og hvis du, Rebecca McKeaton, som også en person vi samarbeider med i Australia, hun har gjort mange undersøkelser blant folk som bruker amfetamin jevnlig, og da det mange som rapporterer ikke bare psykotiske opplevelser, men full psykose, så mye som kanskje en av fem i løpet av det siste året. Så det klart, dette her med psykose og amfetamin noe som henger ganske nøye sammen. Og vi gjorde en undersøkelse, eller et par undersøkelser for noen år siden, på et sykehus her i Oslo og et i Arendal, hvor vi så på hvor mange av de som innlegges på akuttpsykiatrisk avdeling har noe amfetamin i blod eller urin og så videre. Og da fant vi det at ca. 14%, og dette repetert etter hvert ganske mange ganger nå, så vi kan regne med at tallet for amfetaminpåvirkning blant folk som legges inn i akuttpsykiatrien ligger et eller annet sted rundt 15%. Og da begynner vi å snakke om ganske store tall, når det gjelder innleggelser i sykehus som følge av amfetaminbruk. Så ble jeg spurt her i stad om det, det da høna i legget dette her da? Vi kan i hvert fall si noen ting om amfetaminbruken. At amfetamin påvirker veldig kraftig dopaminfrisettingen i hjernen, og en kraftig frisetting av dopamin i hjernen vil kunne øke risikoen for psykose betydelig. Det vi også vet om amfetamin at det har en neurotoksisk, altså en nervecelledrepende effekt på visse typer nevroner. Ikke bare dopaminerge nevroner, men faktisk også serotoninerge. Dette jo tross alt monoaminer, og vi snakker om stoffer når vi snakker opp mot MDMA eller andre ecstasy-produkter, som ikke så vesentlig forskjellige fra hverandre, selv om de klinisk og i effekt oppleves litt forskjellige. De har også andre nedbrytende effekter i sentralnervesystemet. Det betyr i hvert fall, og jeg skal komme til dette med høna og legge etter hvert, ganske snart, men jeg skal si først, det betyr i hvert fall at vi kan forklare noe om hvorfor det sånn at hvis du har opplevd en amfetaminpsykose, så skal det mindre amfetamin til neste gang for å utlyse den samme psykosen. Og det kan kanskje også forklare hvorfor noen etter hvert klarer seg uten sentralstimulerende midler for å oppleve en psykose. Nå det sånn, hvis man leser disse første undersøkelsene, disse tidlige eller nå ganske uetiske undersøkelsene, hvor man ga amfetaminer til friske frivillige og så hvor mye som skulle til før alle ble psykotiske, de konkluderte ofte med det at bare alle fikk nok amfetamin, så ble de psykotiske. Men det som stod med liten skrift var at det var noen som hadde så høy doser og fikk så høyt blodtrykk at vi måtte ta dem ut. Og de må jeg tenke, de ganske motstandsdyktige.
de er ikke folk som har en sårbarhet overfor psykose. Slik at vi har blitt mer og mer opptatt av det, at ja, amfetamin kan antagelig utløse psykose også hos folk som ikke selv ville, eller hos folk som ikke ville blitt psykotiske uten amfetaminer, men det kreves en viss sårbarhet. Så det både høna og egget. Men her bidrar høna kanskje litt for de som har ganske små egg. Amfetamin har altså da både somatiske og psykiske konsekvenser. Men samtidig er det noe sant I det jeg sa I begynnelsen. Disse stoffene jo ikke sånn at de alltid kjempefarlige hos alle. Nei, de mindre farlige hos de som bruker dem I lavere doser, I kortere tid, som ikke sårbare. Men hvem av oss vet egentlig hvor sårbare vi For psykose en ting, hjerte-karsykdom noe annet. Men ganske dramatisk for dem som opplever at det får fatale konsekvenser. Den tryggeste nok hvis man tenker at jeg skal ikke oppleve de negative konsekvensene av amfetamininntak og ikke innta amfetamin I det hele tatt. Men jeg ikke så naiv at jeg tror at folk kommer til å høre på det, og det vi har hørt tidligere I dag viser at folk ikke hører på det. Så derfor har jeg forsøkt å vinkle dette foredraget dit hen at det snakk om å ta noen forhåndsregler. Det snakk om å gjøre noen ting som man kanskje kan unngå de negative konsekvensene, og I hvert fall være klar over de negative konsekvensene. For det nemlig sånn, som Paracelsus sa, vår gamle stamfar innenfor medisinens verden, allerede på 1500-tallet, han sa at alle ting gifter. Ingenting mangler giftens kvaliteter. Det dosen som avgjør om en ting giftig. Så det som legemiddel I det ene øyeblikket, altså en gift I det andre øyeblikket. Takk for meg.